Jeg er overbevist om at når Stoltenberg kommer til London i kveld, så hadde han ikke akseptert å betale full pris på hotellet hvis han skulle delt hotellrommet med en totalt fremmed. Men det er faktisk det som er situasjonen for veldig mange eldre i Norge i dag. Samtidig så opplever en at regjeringen har nye store ambisjoner for at kommunene skal bruke enda mer sykehjemsplasser. Ja, faktisk så har regjeringen nå på høring et forslag om at kommunene skal betale sykehusavgift hvis eldre innbyggere over 80 år blir lagt inn på sykehus. Det vil åpenbart føre til at flere eldre vil stå i kø for å få sykehjemsplass i en situasjon der regjeringen ikke ennå har klart å innfri det løftet som et samlet storting har gitt for veldig, veldig mange år siden, nemlig at alle eldre som ønsker å bo på enerom skal få lov til det. Er det ikke fornuftig å først innfri det ene løftet før en pålegger kommunene i enda større grad å gi tilbud til eldre der det ikke er tilbud? Statsminister Stoltenberg. Når vi har sendt et forslag på høring, jeg kjenner ikke detaljene i det, så er det jo sendt på høring. Og da skal vi høre på innvendinger og forslag, så skal vi bestemme oss etterpå. Og da får vi høre på høringsrunden. Når det gjelder eneromsdekningen, så er det altså slik at den i 2005 var 94,6%, og i dag har den altså økt til 96,8%. Det betyr at det fortsatt er folk som ikke bor på enerom. Vi er ikke sikre på hvor mange av de som bor på dobbeltrom som ønsker å bo på dobbeltrom, men det er i hvert fall for mange som bor på dobbeltrom, eller med to på rommet, som ikke ønsker det. Og derfor er vi ikke fornøyd, og det er derfor vi gjør de tiltakene vi nå gjør for å styrke utbygging av pleie og omsorg. Men det grunnleggende utfordringen er jo at skal vi lykkes med den massive utbyggingen av pleie og omsorg i Norge, så må vi bruke de store pengene på de store oppgavene som pleie og omsorg. Vi kan ikke da love titalls milliarder lavere skatt, for da blir det mindre til pleie og omsorg. Neste hovedspørsmål stilles også av representanten Bent Høie, som da kan vende tilbake. I spørretimen den 15. desember før jul så var diskusjonen om de regionale helseforetakene oppe. I spørretimen så kom statsministeren med det som i hvert fall alle som lyttet på opplevde som en ganske stor nyhet, nemlig at statsministeren i et svar på spørsmål fra undertegnede sa, sitat, «Så kan vi gjerne diskutere hvordan vi organiserer det, men at staten skal ha ansvaret er jeg sikker på». Senere så sa også statsministeren, så er det også slik at selv om du avskaffer de regionale helseforetakene, avskaffer du ikke foretaksmodellen, og så videre. Det betyr at alle oppfatter at statsministeren var åpen for å diskutere og legge ned de regionale helseforetakene, la politikerne igjen få styring over helsepolitikken, overlate styringen av sykehusen til de lokale sykehusforetakene innenfor en statlig modell. Mens helseministeren i VG på søndag den 16. januar sier, sitat, «Det er ikke aktuelt å endre foretaksmodellen». Og da er det grunn til å spørre statsministeren, i en situasjon der nå alle andre partier enn Arbeiderpartiet diskuterer hvordan en i fremtiden kan styre og organisere helsevesenet vårt på en sånn måte at befolkningen igjen opplever at livsviktige beslutninger ikke tas av ansiktsløse byråkrater, men tas av folkevalgte politikere, så virker det nå som vi har en helseminister som ikke er i det hele tatt interessert i å gå inn i denne diskusjonen. Er det sånn at det er statsministerens ord fra før jul om at det er åpen for å diskutere foretaksmodellen som gjelder, eller er det helseministerens ord på søndag om at det ikke er aktuelt å diskutere foretaksmodellen som gjelder? Statsminister Stoltenberg. Jeg mener vi har en utfordring i norsk politisk debatt generelt, og det gjelder oss alle. Det er at hvis man ikke utelukker noe, så er man åpen for det. Hvis man ikke utelukker noe, så er man nærmest blitt for det. Og det jeg ønsker å formidle er at jeg har et åpent og pragmatisk syn på virkemidler. Det avgjørende er målet. Godt helsetilbud til alle som bor i landet vårt. Og da skal vi alltid være litt utro mot virkemidlene, bare vi har tro mot målene, alltid være åpne for å endre og justere ting. Men samtidig er det slik at hvis man har den holdningen, så kan man ikke alltid ha alt i spill.
Det tror jeg skaper masse usikkerhet og masse problemer for store organisasjoner som helseforetakene er, med altså rundt 100 000 ansatte og mange mennesker som blir behandlet der hver eneste dag. Det vi har sagt, og som helseministeren og jeg er helt enige om, det er det vi sier i Nasjonal helseplan, altså høringsforslaget, nemlig at vi legger opp til en evaluering av hele helseforetaksmodellen, et utredningsarbeid, og at vi tar sikte på å gjøre det i denne stortingsperioden. Når det er gjort, så mener jeg det er tid for å diskutere store og små endringer, ha et åpent sinn. Så kan jeg jo selvfølgelig ha en holdning, en slags vurdering av hva jeg tror jeg kommer til å mene når denne evalueringen er over. Og hvis jeg da skal tippe hva jeg kanskje kommer til å mene, så tror jeg kommer til å mene at staten fortsatt skal eie sykehusene. Og det var jo det store spørsmålet i 2001. Og jeg opplever at det er stadig færre som mener at vi skal ha 19 fylkeskommuner og staten som eier igjen. For det tror jeg alle skjønner at det ikke går. I hvert fall de aller fleste. Hvordan så staten skal organisere sitt eierskap? Vel, det kan vi alltid diskutere. Men jeg advarer veldig mot to ting. Det ene er å si at vi ikke har politisk styring. Vi har politisk styring. Vi kan gripe inn i de beslutningene vi vil, og vi har i hvert fall vesentlig mer nasjonal styring over sykehusene nå enn da det var 20 eiere av sykehusene. Og da var det faktisk sånn at ingen tok ansvar. For da sa fylkeskommunen at vi har ingen mulighet, fordi at det er staten som har pengene. Og staten sa, nei, det er ikke vårt ansvar for fylkeskommunen som er i sykehusene. Nå har vi den styringen vi vil, vi kan bruke den, og det er det viktigste. Da blir det tilleggsspørsmål til Bent Høie. Jeg er helt enig med statsministeren i at det er helt åpenbart at det kommer ikke til å bli noen annen konklusjon enn at staten skal eie sykehusene. Det er vi helt enig i. Hvor statsministeren finner den debatten henne, det vet jeg ikke, men det er kanskje en type litt mer aparte debatter som går internt i regjeringen mellom Arbeiderpartiet og Senterpartiet, men jeg har ikke opplevd at noen andre er på det sporet. Og derfor er det heller ikke den diskusjonen jeg inviterer statsministeren til å være med på, nemlig den diskusjonen om hva er alternativet til å ha delt Helse-Norge inn i 4 ulike helseregioner som fører 4 ulike helsepolitikker som pasienten opplever som et problem i hverdagen. Og hvis Arbeiderpartiet blir stående på et standpunkt om at den skal ha regionale helseforetak, så er det faktisk Arbeiderpartiet som melder seg ut av det som alle andre partier i dag opplever som en svært viktig og vesentlig debatt på dette tidspunktet, ikke om 4 år. Statsminister Stoltenberg. Jeg mener at sykehusvesenet er en så stor og viktig organisasjon at vi kan ikke skape usikkerhet om det liksom hele tiden. Nå inviterer vi til en evaluering. Da skal vi gjennomgå erfaringene, og så skal vi gjøre de endringer, justeringer, store eller små, vi da mener er riktige. Og da mener jeg det er litt farlig som utelukke ting, men jeg har også noen vurdering av hva jeg tror jeg kommer til å mene når evalueringen er ferdig. Og når jeg sier det, så er det blant annet fordi at erfaringene er jo i hovedsak gode. Det er slik at vi har fått en kraftig økning i antall pasienter som blir behandlet. Vi har blant annet, fordi vi har en regional samordning, fått mye bedre arbeidsdeling mellom sykehus. Før behandlet vi kreft ved veldig mange sykehus. Nå behandler vi kreft ved mange færre sykehus, og overlevelsesprosenten er kraftig økt. Hjertet nå det samme, slik at det at vi får arbeidsdeling mellom sykehus krever et eller annet organ som får til den arbeidsdelingen mellom sykehus, og da kan vi ikke ha ikke et system som kan få til en fornuftig arbeidsdeling mellom sykehusene i en region. I tillegg er økonomien i balanse. Det skjedde aldri under fylkeskommunen, det skjer under staten.